난 덤들. 보다가 덤들. 야? 흘고 대들. 야야야, 왜 이래? Først 7 kilometer nordover langs motorveien, så over veien ved krysset og ned skråningen, bort til den gamle rønna med de knuste rutene og de råtne veggene. Det noen der da? Vi sender noen. Kan vi ikke få utsettelse? Nei, og glem ikke sekken. Men vi har jo ikke noe valg. Nei. Seksåringer må begynne på skolen. Det er høsten 97.